Hej, jag är Anastasia från Trollsåpe, och idag ska jag visa er en enkel teknik som vill göra såpen din helt fantastisk. Den kallas ofta porcelantekniken och passar för såpeformer med många små detaljer, sånt som denna såpeformade hus från vår nätbutik. Låt oss starta! I tillegg til ditt hovedlag med duft, farge, forskjellige oljer og andre tilsetninger, trenger du et tynt lag av hvit såpemasse. Forbered såpemassen til dette første laget. Bare såpemassen, ca. 20-30 gram, og hvit såpefarge. Hvis du vet ikke hvordan det gjøres, kan du se våre andre videoer, for eksempel videooppskrift såpegirlander. Hell såpemassen i formen, og snu det fra side til side, slik at såpemassen fyller alle små hullene i formen. Hell resten av såpemassen ut. Vi trenger ikke at laget blir for tykk. Forbered ditt hovedlag. Ikke glem alle tilsetninger, som farge, base og eterisk, eller eventuelt duftolje. Sprøyt hvitt laget med alkohol og hell andre hovedlag i formen. Vent ca. 15 minutter. Ta såpen ut av formen. Se, det ligner litt på porselenfigur.